Allerfyrst, at vera frelstur å vera fyrirgiven. En syndare, men Jesus hever av nage fyrirgivet mer allar mine synder. Ikke tog at jeg har gjort meg verdan til det, men bare tog at han hever givet meg disse gavene. Og en gave som jeg tar imot vid trygg. Men hvordan vet jeg at jeg frelstur? Kan det være viser ut i? Ja, det ber til. Og frelse visse vil Jesus fegin djeva okkon. Han hever ongan ahua i at vi plavast av iva, om vi nu verilig bjarga fra avløyingen av okkara synd eller ikkje, om vi verilig hansara bøden eller ikkje. Det avgjende bare hver vi løyta etter disse vissene. Jeg vil ikke løyta i okkon sjølvun etter en avsvar kjensle, men at vi tvørstmåte lusta etter Guds ord om Jesus og det som han hever gjørst fyrir okkon. 1. Johannes brev 5:13 et likelord som jeg vil råda til at lære til utanat. Her skriver en av aller nærmeste vinnen til Jesus, Johannes apostel såleis. Hette har vi skriva til tikkara, for at tid skulle vita at tid heva av et liv, tid som trykva av navn Guds sonar. Legg mest til åravele. Han sier ikke, hette har vi skriva for at tid skulle håpa det beste, etla at tid vi at gjera, etla vera, så eller så, vånande kunne få av et liv an det. Nei, hette har vi skriva til tikkara, for at tid skulle vita at tid langt heva av et liv. Hvor? Jo, tid som trykva, ikke bare av onkran eller okkurst, men av Guds son. Det avgjørende så stad at trykva av Guds son. Og at være frelstur så stad ikke en avvis kjensla, en selger abborer, men en støva som en annar, Jesus, seter meg i, utan at jeg har det oppe på det. Det er nemlig ikke så at min trykv lukka som en gaudjer som gjør meg fortjentan til frelse. Om jeg til dømes om å drukne av sjøvnen, og du kastar meg en bjargingarkrans, og jeg krøker meg ujan så at du kan hala meg opp av torst, så fer jeg ikke at han har å si at det var jeg som bjarget meg sjølven ved at tak om bjargingarkransen. Nei, jeg får si at det var du som bjarget meg ved at tvøyta meg bjargingarkransen og toga meg i land. Av samme hatt tryggven ikke at reipe av. At trykva av Jesus bæra at krøtjas i bjargingarkransen, men just tog det også nøyet at trykva. Tryggven som en tom hånd som ikke hever å komme vi, men som tegur imot en veldigere gave fra Jesus. Frelsan, bjargingen, skiltast bæra at Jesus gav sitt egna liv fyrir okkon, at han var refsaver fyrir okkara synder og i okkara sted, så at vi skulle slippe undan. Og tog kristen trygg ikke øynans at de halde til å være satt som Bibelen sier om Jesus, men også at jeg tror at lyte av at han gjør det fyrir meg alit. At jeg fester mitt alit av Jesus hvor han og at han har gjort fyrir meg. At han elskar meg, han døyer og røys opp fyrir meg. Og at jeg tar han på året han sier at han kom i heimen ikke for å døma, men for å frelsa meg. Da han sier at det fullgjørst, trykk vi på at det også fullgjørst fyrir meg, høyast det kan være torførst. Og då det så områdende om jeg vil vite at jeg frelstur, at jeg fokuserer på det som Guds ord sier om Jesus, heller enn at vite om jeg nå føler meg frelstan, eller godeligen, eller andaligen. Kjenslene alt og svingande grundarlega at bytja en så tøytningar miklan spurning av. Trorst du av Jesus Kristus, Guds son, så du frelstur, Guds baden, så øyer du av et liv, og du du så langt du fester du alle til han, og ikke av til sjølvan. Fordjupa det tog og i Guds ord om Jesus og blei vivet tog, fokuserer på Jesus og ikke på at hun egnet trygg. Til hun styrstner ikke ved at hitje på det sjølvan, men ved at hitje på Jesus. Trorst du hinveien ikke av Jesus, men vilt få firegjeving for denne synder og av et liv, les, lusta og høyr så gledebåskapen om Jesus og alt han gjør det fire til av krossen. God sendte han nira hesa gjør, vi øynon øynasta endamale, at teka avløyngarnar fyrir munar og tøynar og allar heimsins synder av seg og neglatar av krossen. Dodja fyrir der her, for at du ikkje skal bæra hesa tungu byru av tøynun herum longur. Da Jesus døy han sier han at det, altså Guds bjargingar avtak, nu fullførst, check. Og Gud skal vi undre på at det verlig var fullgjørst ved at røysa Jesus oppat fra deg. Om Jesus ikke vært han sier seg være, heldig det så at Gud hei røyst han opp fra deg. Det som Jesus gjør det, vær nå mykje for Gud, trygg til i øysene at det nå mykje for det. Vi, Jesus og hele andan, gjør det visse om at du frelstur. Han vil feien gjøre det hese gavene, om det så alt i øynene eller så lojande. Men minst samstundes til
at hendan vissan støvet over bruk for at du fyller til vi glede på skapen om Jesus og det som han har gjort fyrir til. Og kjensler svinka, men han han samme kvann det.